folkene av meg, Lape. Og deg. Og i dag. Så skal vi ha hyttetriathlon. Det blir gøy. Så vi har tre aktiviteter og konkurranser vi skal gjøre mot hverandre. Ja. Og de er... Det var nesten fremmeren. Nesten fjern. Nesten dør. Et poeng. Et poeng! Ja. Tre. Bare fire til. Tre. Det er åtte. Det var jeg god på. Og... Zero. Zero. Ja. Null! Yay! Du vant med 5 poeng. Nå har jeg... Er jeg fått en egen sånn? Hvor mange skudd blir det? 5? Skal vi ta 5 skudd? 5 skudd hver? 5 skudd hver. That's why it's playing some winner. Jeg er dårlig på dette her, så jeg kommer til å tape denne. Yay! Vi får se. Dette går fint, jeg vinner. Deilig, let's go. Jeg er low-key squat. Du er low-key squat? Det var 1 skudd. Hva? Ok. Jeg bomma. Tre skudd til. Du har treffet på alle tre så langt. Har jeg? Ja. Ok. Da har jeg fått truffet. Det står her. Igjen? Jo, men hver gang jeg skyder så ble det enten så der eller der. Så det var sånn, oi da. Ja da. Ja da. Du blir bare mer skjeven jo lenger du venter. Jeg vet det. Nå tror jeg du traff på samme sted som du traff på den andre. Det er gulig for meg. Det var 5. Det var 5? Ja, det går bra å se. Ok. Så, vi fikk da... to eller tre. Det er 2, 4, 5, 6. Hun fikk 6 poeng. Hoho. Hoho. Du så ikke om den traf en gang, nei. Morsom lyd, rar lyd. Det kom en rar lyd, ja. Jeg hørte det.
Han var 4? Ja, han er 15. 15 nå? Ok, skal vi gå og se da? Du kan legge det ned, tenkte jeg. Ja. 1, 2, 3. Du fikk totalt 7 poeng. Trykk ned. Det var nærme. Jeg ble utsikker på den her, men så så jeg etter det telt nå. Jeg telt over en gang til, så det er en 3. Ja, men jeg vet ikke helt her, så jeg ga den 4 på den. For den er helt midt mellom. Det er... Nei, den var det jeg ga deg 4 på. Den var jeg usikker på. Og den der ga jeg ikke noe på, for den er på en måte helt... Den er utenfor. Den er det var nærme! Den der fikk du et ekstra på, jeg hadde egentlig tenkt til 6. Ok. Så du fikk en 7 der. Du vant uansett, altså. Du filmer ikke deg selv. Det er akkurat det som... Ok, men da er det siste konkurranse. Siste konkurranse? Billiard. Det er uavgjort så langt, og nå er det billiard. Det tror jeg kan bli jevnt. Yay! Nå skal jeg se en slags papir for å se hva som begynner. Ja! Nå sitter du i biljarden. Du har en fin... Do not make me blue. Nydelig! Yes! Ok, stein, slags papir. The winner wins. Eller begynner, eller bestemmer. Stein, slags papir. God dag! Stein, slags papir. Stein, saks, papir. Yes! Det er greit at vi begynner, kanskje. Fikk ikke ned i noe. Det er nesten, det er så nærme. Den er veldig ufokuserende. Den er veldig ufokuserende. Jeg tenker jeg bare sitter inne i klinget. Ja, det kan du gjøre. Oi! To hele. Ok, greit. Det er Laila hel. Du fikk det en til da. Du fikk en god start nå da. Det er en pinning i siden uansett. Ja, møte deg da. Oi, ok. Ok, du fikk det min. Yay! Ok, jeg prøver på den. Ja da! Det går fint. Du trenger ikke å skrike så fælt. Sitter du fast i vann, eller noe? Går det bra? Hva er det som skjer? Ok, nå skal jeg skyte. Prøv å ta den grønne. Der er det god. Der er jeg god. Oi, opp til meg der, ja. Hva i alle dager? Damn! Fikk du 2 nå? Ja! Derfor... Du kommer til å få den! Oi, jeg tar bare den! Ok, men... Den er der, så det er sånn... Den er der, ja! Her! Wow! Ok! Next! Nei! Fint opplegg til den røde min, da! Jeg er søren! Men jeg kommer til å få henne opp der når jeg skal treffe 6 her. Det kan hende. Ok, fint. Endelig en ned. Ok, nå tar jeg 13. Gjør det. Sorry. Jeg skal passe meg. Åh, den datt ned. Søren, den dinner. Hva skal jeg prøve på hånden da? Hvilken skal du prøve på? Ingen. Ingen, nei. Nei, ok. Jeg er redd for å hoppe. Ja, jeg skjønner det. Det burde du være også.
prøve den da. Ok, den er ikke helt lenger. 11. Nice, ok. Ok, da prøver jeg på de der to da. Takk for kameralinsa. Nei, det var bare... Det var ringen rundt. Åh! Jeg har kjørt ned 0 kilometer, eller var den veldig sakte? Jeg skvatt det bare. Oi, ødelig kameralinsa da. Det synes jeg er fint, nå skal jeg ha med det der. Klarer ikke. Du tror den er alltid for meg. Jeg vet det. Nå treffer du i hvert fall, for å si det sånn. Den er liksom helt lagt opp. Den er borte bomme. Ah, den hopper inn. Oh, ok, men da skal du ha alt der nede i det hullet der. Og det er jo veldig lett nå, så jeg tror. Det er bomme, da. Nå var det kanskje dårlig. Ok, det gikk fint. Åh, er det mulig den antar, da? Jeg burde gå med. Pjo! Jeg lykker til å få den ut herfra, da. Ja, ja. Jeg burde ligge bak den der, da. Sånn. Det var smart. Skru den, ja. Skru den? Ja, for den sto her. Oh, well. Tror du jeg klarer det nå? Vent da, film det her først.
Jeg tror Ayla vant, men hvis du får ned den hvite kula også, så taper du. Ok, så på biljarden så ble vi ikke helt enige om reglene før vi startet, og det var litt dumt. Så du får bestemme nede i kommentarfeltet hvem du synes vant. Ja. Yes. Så det ble 1-1, pluss 1 var ukjent 1, så det er egentlig sånn uavgjort. Så dere får bestemme. Ja. But anyways! Takk for at du så på ikke glemmer like på dere kommenter. Og så håper vi til videoen. Ikke glemmer å følge spesielt her.